Tøy klart. Som alltid, Asbjørn og Laffen har kontroll. Morgen. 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 Ny Zoom-e. Ja. Ny medieansvarlig. Hallo, hallo. Altid god stemning her inne. Største kødden i medisinsk apparat. Rune Roksvåg. Her. Det er bra. Her. Mobilskap. Og alle legger telefonen sin. Før trening. Siden jeg er først, så er det bare min som er der. Gymmen. Hvem er det som er her tidligere enn noen spillere? Det er Trond! Maskin. For... Neimen! Laffen! Hei! Har du kontroll? Hva skjer nå? Er det pumping av baller? Ja. Det er det ut. Tidlig på'n, du. Alltid. Det er bra. Så her er skorommet. Alle skoene sine. Her må det være orden, hvis ikke så sier Laffen fra, og da blir det bot. Og kaster den. Ja, det blir kastet. Laffen har glemt å gi meg sokker i dag. Så må jeg finne det selv. Men det ser dårlig ut her. Oppe i min boks. Så da får vi stjele fra noen. Skal vi se. Nå blir det Linnes, tenker jeg. Nå tar vi sokka til Linnes. Daily wellness, som må svares på. Men svare på hver dag. Så hvis du ikke svarer på den her, så er det bot. Forberedes til frokost. Litt for tidlig ut i dag. Skal være helt ærlig, så trodde jeg det var oppmøte klokka 9, men det er 10, så da... Da er det ikke noe frokost klar. God morgen! Ja. Du ser faen så god ut. Linnes! God morgen! Er du der? Kameramann. Kameramann i dag. Hvordan går det? Oppdatering? Nei, vi er jo i framgang da. Ja. Så jeg begynner å bli lei i støveren, men den er forhåpentligvis kastet et uke, så da kan vi begynne å gjøre enda litt mer. Du har i hvert fall kastet krykkene. Krykkene. Det er positivt. Ser bra ut da, Kjell-Erik, gjør du ikke? Med han. Ja? Ja. Men du, fornøyd med touchen i går? Ja, den er vi veldig fornøyd med. Det skjer en gang i skuddåret, så det... Du klarer bedre ut på film, da. Ja, jeg gjorde det. Gutta er så klare. Frokost. Øystein? Yes. Fornøyd? Jeg er fornøyd. Bra. Ellingsen, fornøyd? Veldig fornøyd. Bra. Sover godt i natt, for en gang skyld. Bra. Det var bra noen har gjort det. Nå er frokosten klar. Gutta... Kaster innpå. Utsann med noen egg. To egg. Brød. Pålegg. Egg. Mayo. Frukt. Etter 11 så går det 15. Kjenner jeg hvor du blir lei av deg? Eriksen. Yes. Morgen. Breakfast. Breakfast. Capitano. Hei. Snar formen. Bra. Sover vi godt? Jo, altså. Det er bare å... Se og lære, folkens. Capitano, to mål, spiser havregrøt hver dag. Kom da! Faen for et mål i går, Emil! Hæ? Litt blyg. Det er noen kamera. Så her er gutta da, kortgruppa.
Sånn ser den ut. God mix her. Ja. Bra gjeng, ass. Jævla bra gjeng. Hvem favoritt? Det er høy, det. Yes. Da er det litt behandling. Gjør seg klar for trening. Nicky? Riktig. Bra. Lasse og Robben. Det er godt å høre. Hesia? Ja. Ut i dag, på feltet? Ja, blir det. Grinde? Ja. Grave djupt. Ja, det er riktig det. Er det der ute du starter, ikke? Ja, det er hver dag. Legg ned et godt stykke håndarbeid. Det finnes ikke noe annen måte enn det. Det gjør ikke det. Altså. Ja. Mellan? Spilte man i... Hei, Fredrik! Kornemål i går. Fornøyd? Det var så deilig. Jeg vet ikke hva Magnus sa. Slå kort han der, slå han inn. Jeg prøvde meg på en kort korn med meg i går, men han var ikke klar. Ja, det så jeg faktisk i dag tidligere. Han har ikke lyst til å. Stol ikke på deg. Jeg så han ikke for meg. Nei. Var det ikke det du har? Ja, det er det du har. Det er 9 måneder nå. Det er 9 måneder, så det er få som har det. Men, også var det litt snakk om eventuelt om vi skal doble i november, eller nå i 3 uker. På bøtene. Men da trenger vi en litt sånn avstemning hva folk tenker på det. Så den som er for dobling kan egentlig rekke opp hånda, da. Og så tar vi den som ikke er det. Lignes. Får du inn meg på dobling? Nei, men for faen. Jeg får tripling. Ole? Så det blir ikke dobling? Big dog. Ja, vi tar en ny. Kom igjen. Ny da. Hæ? Dobling! Ja, ok. Den som vil ha dobbel da, i november nå, rett og slett. Hold, og så teller du det. Nei, det stemmer ikke mot heller. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Fy faen, så lides. Faen meg rikest der, altså. Hæ? Hæ? Bra, Linnes! Kommer seg, altså! Coming back! Jobbes det. Restitueres. Gjør oss klare til mandag. Bortsett fra her, da. Bare slapper av. Bare slapper av. Nei, greit, det. Løvik får ta over nå. Det er jo deg folk vil se. Jo, det. Du må snu kamera. Nei. Jo. Best bak, ja. Best bak, ja. Men det er du er best foran, så det er bra. Er du ferdig? Hæ? Er du ferdig nå? Men det er bare en siste vi har i kvartalet om at det er masse. Sånn, ja. Du ligger her for mye. Nei. Biste. Bygget opp gradvis selv. Se beina. Og så Max, eller? Det er du ikke kvartalet om det er Max. Hvorfor gjør vi dette her, Mats? Unngå at den blir skadet. Viktig restitusjon dagen er på. Vibeke alltid leverer varene. Fredrik, klasseskåring i går. Sier du selv? Det er bra vinkel det her, skjønner jeg. Men ja, det er viktig med å løse opp litt etter at det ble litt løping i går, ja. Sant. Lunch. Ellingsen, alltid kake. Ellingsen spiser alltid kake. Første som tar kake, alltid Ellingsen. Han har fortjent det. Ja. Jeg har fortjent i dag. Ellingsen, hva har vi på menyen?
Ja, det er et godt spørsmål. Det er mye rart. Ja, spør Nina. Er det Morgan, eller? Ja, jeg tror Nina og... Får høre med dem. Ja, gjør det. Men det er veldig bra. Men proteiner, karbohydrater. Det går jo litt sånn under radaren på hva er best kledd, vet du. Ja, det gjør det. Fikk det ingen stemmer? Nye sko også. Spørsmålet om du slår grøda, ass. Slå mektig Hamilton. Wow. Kom foran her, da. Nye sko. La noen med klokka ditt. Ja, det er klasse. Ja, fått nye klokka. Nei, så er det kjent. Det er klasse. Det var bra økt, da. Ja, det var ordentlig bamsøkt, da. Ja, sånn som det var bra trøkk, altså. BB, for økt, da. BB? Nei, du har Capita som alltid er best på trening. Ja. Hes var bra, da. Hes var bra, da, Karte, ja. Har du noe å komme med der, eller? Satt du standard i dag? Ekstremt sjansesløseri fra vår del. Ja. Det var... Grønt lag, eller? Det var frustrerende. Grønt lag? Jeg hadde ekspektet gold, så jeg. Ja, vi hadde ekstremt rippet ekspektet gold. Ja, jeg tror dere slo seg. Vi var klinisk. Ung gutta, de har hørt så bra, da. De sitter her. Over. Er du fornøyd med økta i dag, boys? Ja, fint. Hæ? Hvem som var best da, av eldre her da? Hvem imponerte mest i dag? Hes, da. Hes? Liten Messi. Liten Messi? Oi, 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 oi. Messi nå, ja, da går jeg. Ha det godt da! Ha det.